Halleis! Perfekt. Og så bukker du så fint, ja. Herlig. Kjør Stavanger, ja. Herlig. Velkommen. Fin venn. Hyggelig. Takk for sist. Takk for sist. Jalle, fornøyelse. Ja, er det dagens jalle? Nå er det dagens jævla. Signert, ja, selvfølgelig. Og jævlen var på, sånn at. Herlig. Det var akkurat det jeg husker. Oi, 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 Mali. Se, den liker du, ha? Den liker du. Woohoo! Den signerer deg glede. Den har vi ute ut forbi Beverly her. Du skal signere den. Se ned altså. Nei, hvor jævlig er det du som støver? Det er du som støver. Se den gjerne, den er stilingen. Ok.